Hei, og velkommen til denne anmeldelsesperformancen, det personlige møtet med verdenspolitikken. Dette er Julian Blaue, jeg er Edi Poppy, og sammen med den fantastiske Miriam Nytum som sitter her, så har vi funnet et smutthull. Et smutthull mellom to utstillinger. En utstilling har akkurat vært, vi sitter nå i restene av den. Dere ser at det er litt bak dere, litt på siden her. Vi elsker å operere i smutthull og se hva vi kan skape der. Og så kommer det noe rett etter oss. Så vi har liksom kikket oss inn der for å lage dette. Og vi har funnet flere smutthull også. Vi har funnet et smutthull i lovverket. Og det må fylles, det må skapes med noe. I kveld så har vi lyst til å etablere en ny lov. For det vi skal gjøre er å prøve å anmelde oss selv for strukturell vold. Som Edi sa, det finnes et hull i lovverket. Et hull som gjør at man ikke kan anmelde seg selv for strukturell vold. Man kan anmelde seg selv hvis man har stjålet en bil, men ikke hvis man begår strukturell vold. Og for denne performancen fikk vi 15 000 kroner. Til sammen. At man altså ikke kan anmelde seg for strukturell vold. Og det finnes det selvfølgelig en grunn for. Altså, selv om vi synes det er problematisk, så finnes det selvfølgelig en grunn. Og den grunnen er jo at strukturell vold betyr at strukturer, altså sosiale eller institusjonelle strukturer, gjør at mennesker ikke kan oppfylle sine grunnleggende behov. I og med at det er strukturer, er det altså ikke personer. Og strukturer kan selvfølgelig ikke anmeldes. Så da har man begrunnelsen. Allikevel, hvis man slår hjertet på, og kanskje også en større hjerne, hvis man slår det på, så kommer i alle fall vi frem til den konklusjonen at det jo selvfølgelig er mennesker på begge siden av disse strukturene. Altså de som lider under strukturene er selvfølgelig mennesker, personer, men også på den andre siden er det jo alltid noen som profiterer. Ja. Og det er jo en sammenheng. Så kan man virkelig bare si at det er strukturer og ikke personer. Vi prøver å gjøre noe imot det her. Og vi mener nemlig at vi er slike personer. Edi Poppy og jeg. Men altså, for å gi denne dobbeltheten i våre hjerner, jeg vet ikke hvordan dere har det, har sånn en konflikt i hjernen, er irriterende, og man vil gjerne ha det liksom fysisk, ja i alle fall, på en måte gi det et uttrykk. Så derfor denne skizofrenien mellom jeg vil grunnlegge en lovgivning, jeg vet også at det er vanskelig, det vil jeg gi et uttrykk. Jeg skaper to rom. Jeg skaper to rom med tape fra Pelle Brage. Jeg stjal det fra ham, men jeg tilstod, og han syntes det var greit. Ingen andre enn Pelle Brage har rød tape, nemlig. To rom. Håper at Pelle Brage ga meg nok tape. Det gjør han ikke. Har vi tape? Skal ikke stå på tapen. Men det er vanskelig å skape et lovverk. Det er ikke bare... Man må improvisere.
2 rom. Nesten ferdig. Og i dette rommet, der jeg går nå, gjelder den vanlige norske lovgivningen. Jeg er også universitetsansatt, og da må jeg forholde meg til den norske lovgivningen, og den gjelder her. Dette er med andre ord et refleksjonsrom, der jeg kan kontekstualisere det andre rommet. I dette rommet skal en ny rettsorden, et nytt lovverk gjelde. La oss derfor etablere lovverket som skal gjelde i dette rommet. Og jeg har det på denne tavla. Den er både for tung og for stor, man ser meg ikke. Så jeg leser det fra gulvet. Dette lovverket mot strukturell vold. Lovverk mot strukturell vold. Den som produserer, opprettholder eller vinner på strukturell vold i globalisert kapitalisme, straffes adekvat. 1. Å produsere strukturell vold i globalisert kapitalisme, et utbredt fenomen i maktelitene, skjer ved 1. Å etablere urettmessige lover og institusjoner. 1-2. Å unngå å etablere rettmessige lover og institusjoner. 2. Å opprettholde og å vinne på strukturell vold i globalisert kapitalisme, et utbredt fenomen i middel- og overklassen, skjer ved 2-1. Å profitere på urettmessige lover og institusjoner. 2-2. Å profitere på fraværet av rettmessige lover og institusjoner. Og nå, hvis jeg lykkes, så kan dere faktisk si at det var historisk sus over Kristiansand. For det finnes ikke noe lovverk mot strukturell vold i hele verden, og heller ikke i hele menneskehistorien. Og hvis jeg får det til, det er både fysisk og ideelt litt vanskelig. Men hvis jeg får det til, så skjer historien i kveld i Kristiansand. Og ikke minst i dette rommet her. Men kan du utvide rommet? Det var en feil. Rommet må utvides. Før det kan vi dessverre ikke gjøre det. Vi har det travelt. Vi har en avtale om å være ferdig 7:15. Men dette må vi ta oss den tiden til. Det er også godt å vite at edipapir er på lag. En bit. Og så den sikrer meg her. Så vi skaper et lovverk mot strukturell vold. Et historisk øyeblikk. Gi meg planken. Kommer det til å gå? Etableringen av lovverket som skal gjelde i dette rommet, det var den.
Vækkelsesopplevelsen, som gjorde, at vi ble opmærksom på, at vi utøver strukturell vold. Vi hadde en anelse om det, en intellektuell indsigt, men vi skjønte det ikke egentlig. Vækkelsesopplevelsen skal Edi beskrive nå. Vi døde ikke, men uskylden var døde. Vær så god, Edi. Ja, jeg skal fortelle om en hendelse som skjedde for 2 år siden, eller litt over 2 år siden, julen for 2 år siden. Da var Julian, som man ser her og her, lille Bela på 1,5 år, og jeg i Rio de Janeiro. Og på julaften så feiret vi i eksotiske omgivelser, spiste ved stranda med solbriller og parasoll. Alt kunne egentlig ha endt der, vakkert, uspektakulært, ubeskrevet. Men så bestemte vi oss litt senere på kvelden for at vi skulle gå en tur. Her ser dere Julian ved overklasseinnsjøen Lagoa. I midten der ser man noe som lyser, det er et juletre. Det jeg skal gjøre er at jeg skal fortelle hvordan vi kom oss dit, og ikke minst hvordan vi kom oss derifra. De få bildene jeg viser nå er alle autentiske bilder fra en av de mest betydningsfulle netter i våre liv. Her ser man altså Julian, han hadde pyntet seg, han har på seg Panama-hatt, han har på seg linskjorte, han har på seg linbukser, litt som en sånn koloniherre fra gamle dager. Og så har han på seg slips, et tynt svart slips. Og bare senere så fant vi ut at ingen går med slips i Rio. Bare turister går med slips i Rio, og det var julaften, og der gikk Julian med slips i Rio. Bela, sønnen vår, han sov i vogna si denne kvelden, og jeg hadde også pyntet meg i en slags kolonialkjole som jeg hadde kjøpt på Vestkantmarkedet i Oslo. Jeg hadde sminket meg, røde lepper, jeg hadde tatt på meg svart kajal, maskara, jeg hadde nygredd, nyvasket hår som jeg lot flomme ut. Og så hadde jeg et Leica-kamera i en veske over skulderen, fordi jeg hadde lyst til å dokumentere denne kvelden. Så der gikk vi da, denne lille, lykkelige familien nedover i Rio. Jeg var i Rio for første gang og fulgte Julians visjon da, om komme frem til denne innsjøen. Vi stakk innom en politistasjon, kjøpte litt billig sprudlevin og litt snacks. Og ja, det var bare vakkert. Men så plutselig på et punkt så var den veien som vi hadde sett på Google Maps, den forvandlet seg til en motorvei. Og da følte jeg på, den var helt tom, men det føltes likevel liksom skremmende å skulle gå over der. Så jeg begynte å si sånn, nei, vi kommer oss ikke over denne veien, sa jeg. Men Julian, han hadde vært i Rio mange ganger, og han pushet på. Jo, vi kommer oss over. Og det gjorde vi. Null stress. På den andre siden så gikk vi forbi en bensinstasjon, en politistasjon, og så videre. Og så kom vi til den lille grusveien som skulle føre oss til Lagoa. Og den gikk gjennom en litt sånn mørk park. Og da kjente jeg på det igjen. Jeg kjente sånn, nei, nå stopper vi. Men vi var bare liksom noen 100 meter da, fra denne visjonen, julevisjonen. Så Julian var sånn, jo, nei, vi kan ikke stoppe nå. Så jeg liksom tok mot til meg, og så kom vi oss forbi der også. Alt gikk kjempebra. Så vi feiret, vi spratt denne billige sprudlevinen, og sønnen vår, han sov, og vi tok føttene i vannet, og rundt oss var det også andre par som var der og hadde det romantisk og julete. Og her ser man jo også disse 3 veldig berømte fjellene i Rio, og den lille dotten man ser oppå toppen der, det er ikke en liten dott, det er verdens største art deco Jesus-skulptur. Det er selve symbolet på Rio, og vi følte liksom, her står Jesus og bare velsigner oss. Men så etter hvert så begynte folk å forlate området, og sluttet å sykle forbi, og plutselig så var vi der på en måte helt alene. Og så tenkte vi, kanskje vi også skal komme oss videre. Og den neste visjonen vi hadde for å liksom gjøre denne julaften komplett var, la oss ha et nattbad. Ja, vi må ta et nattbad. Og det som er så fantastisk med havet, er jo at, tenk hvis havet hadde kostet noe. Da hadde jo bare de rike hatt råd til å bade i havet. Men havet er gratis. Så der kan alle forsyne seg, og i Rio så er det jo liksom det klasjet mellom rik og fattig, men havet, der forenes det på en helt sånn vidunderlig måte. Så
som hva skal man si, visdomsordet sier, så er faktisk de beste tingene i livet gratis. Og det er jo egentlig helt vidunderlig. Så vi pakket sakene og var på vei til vårt nattbad. Og så kom vi som kommer oss ut av dette overklasse, hva skal man si, ferieområdet med minigolf og ja, litt sånn forskjellige staselige ting. Ikke egentlig vår greie, men vi var jo på ferie. Så kom vi tilbake til denne lille grusveien i mørket gjennom parken. Men det som er så deilig nå, er at nå er jeg ikke redd i det hele tatt. Vi har jo gått der en gang, og det gikk bra. Så vi begynner å gå gjennom den parken, og er ja, litt, hva skal man si, men vi har drukket litt, altså vi er bare kanskje ikke så kjappe i reaksjonene. For jeg ser at det kommer 2 menn imot oss, og jeg ser at de ikke har noe sko på seg, jeg ser at de ikke ser spesielt rike ut, men det tar litt tid før jeg på en måte klarer å koble hodet med det jeg ser, og innen jeg gjør det, så er det en kjempestor kniv rett foran oss. Og vi blir pushet inn i en krok, og nå kjenner jeg at jeg ble litt emosjonell her, for jeg driver faktisk og forteller dere om et traume her. Så vi ble pushet inn i en krok, og den vogna med Bela i, den forsvant fra oss. Og der sto vi, og fattigdommen, den sto foran oss, og den skrek til oss. Da todo, gi oss alt dere har, da todo! Plutselig så var vi i det øyeblikket som jeg har fantasert om hele livet. Som jeg fryktet hele livet på alle reiser, og nå skjedde det. Og sønnen min var der borte, og der sto vi, og tiden føltes på en måte både veldig kjapp og veldig sakte. Vi var på en måte ute av tiden. Og fattigdommen, den sto fortsatt foran oss med den krigen, og med den kniven, og den ga seg ikke, den skrek igjen. Da todo, gi oss alt dere har, da todo! Og da slang jeg fra meg vesken min med Leica-kameraet mitt. Jeg slang fra meg perlekjedet, som egentlig bare var falske perler kjøpt på Fretex, men de så kanskje fine ut. Jeg kastet fra meg lommeboka, jeg kastet fra meg alt. Og Julian, han sto fortsatt der og fiklet. Han hadde fortsatt ikke kastet fra seg alt, så jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Og så skrek fattigdommen en 3. gang. Den skrek, da todo, gi oss alt dere har, da todo!
plutselig så bare løp jeg av gårde. Jeg løp bort til vognen med Bela i, og heldigvis så sov Bela fortsatt. Men Julian kom ikke, så jeg sto der og visste ikke om jeg skulle løpe tilbake, eller om jeg skulle løpe fra han. Men heldigvis, før jeg rakk å ta en eller annen dum avgjørelse i den ene eller den andre retningen, så kom Julian, og så løp vi videre sammen, vekk fra fattigdommen. Vi, den lille lykkelige familien, den lille ulykkelige familien. Vi løp tilbake til den motorveien som jeg ikke hadde ville gå over litt tidligere. Når vi kom der, så sto plutselig politiet der og ventet på oss, for de hadde sett alt på kamera. Fordi det var et sånt overklassestrøk, så var det videokameraer overalt. De hadde sett fattigdommen, og de sa, gå her sammen med en politimann, gå her og gjem dere her. Vi skal ta vare, vi skal finne ut av det her. Og så løp de etter fattigdommen, og vi hørte noe hyling og noen bilgreier. Og plutselig så vi også en pistol, og jeg tenkte igjen at nå dør vi. Og så lurer jeg på, hvordan kan man uttrykke dette i ulykkespoeng? Hvis vi tenker at vi skal lage et regnskap og finne ut hvordan det står til mellom oss og fattigdommen, så må vi lage et regnskap, og en del av det regnskapet er ulykkespoeng. Så jeg vil kalle dette øyeblikket et øyeblikk i 3 etapper. Det første vil jeg si er frykten for å miste. Frykten for å miste. Og da er det første eget liv. Jeg har ikke lyst til å dø. Jeg føler at livet bare så vidt har begynt, så det var et sånn øyeblikk at det kan ikke være slutt nå. Jeg har akkurat fått et barn, jeg har akkurat blitt en familie, jeg har så mye jeg vil gjøre. Det var helt utholdelig, den følelsen av at nå er det kanskje slutt. Nå er man i det filmøyeblikket. Så jeg vil gi det øyeblikket til Julian og meg, for vi sto jo i det sammen. Jeg vil gi det 2000 ulykkespoeng. Samtidig, så det var jo ikke bare mitt eget liv som sto på spill her, det var jo også kjæresten min. Så det andre punktet er frykten for å miste den andre. Og hvis Julian og jeg skal være helt ærlige her, så er den frykten enorm, forferdelig, bitte litt mindre enn frykten for å dø selv, tross alt. Så 1500 ulykkespoeng for det. Men den største frykten av alle, mer enn sitt eget liv eller kjæresten, var faktisk frykten for å miste barnet. Og jeg kjenner at jeg blir emosjonell hver gang jeg sier det, fordi ja, det sitter i kroppen. Og som nybakt mor så tenkte jeg, dør han nå, så da er det slutt. Da dør jeg også. Så vi gir det mest, vi gir det 3000 ulykkespoeng. Så der er vi altså i dette øyeblikket med pistolen, hvor ting som gikk fra dårlig, eller bra til dårlig til superdårlig. Og så kommer plutselig politiet tilbake med kameraet mitt. Og jeg tenker på de bildene som er inni der, og de gir meg nå frysninger. Og jeg hadde jo tenkt rett før at disse bildene skal jeg sende hjem til mamma og pappa i Bu i Telemark. Jeg skal sende dem til Julians far og si, sånn feiret vi julen og hilsen den lille lykkelige familien i Rio. I hvert fall så gjorde jeg jo selvfølgelig aldri det, men nå hadde jeg de bildene tilbake, men jeg ville ikke se på dem, men der var de. Og vi fikk flere ting tilbake også. Julian fikk tilbake lommeboka si. Og rett før så hadde han, når han ikke kom, og jeg var sånn desperat på at han måtte komme, så hadde han stått og forhandlet med fattigdommen, og det han hadde prøvd å redde viste seg nå var bare et bleiekort og et kort fra Deichmanske bibliotek i Oslo. Ja, så man risikerer livet for de rareste ting av og til. Men altså bleiekort. Uansett så kan man jo på en måte si nå at det er jo, selv om vi fikk disse tingene tilbake, så var jo julaften ødelagt. Det er et faktum. Og hvis man skal uttrykke det i ulykkespoeng, så kan jeg da lage en her ødelagt jul. Kjipt, vi hadde en enorm visjon om det, vår første ordentlige jul sammen. Men ok, kan ikke sammenlignes med å miste livet. Jeg gir det 90 ulykkespoeng.
Rett etter dette her så kom politiet enda en gang og sa at de hadde fanget den ene i hvert fall av overfallsmennene, og så ba de oss om å bli med dem til turistpolitistasjonen. Dette meg på turistpolitistasjonen. Og før jeg fortsetter, skal jeg se ut som et ordentlig menneske. Som det menneske jeg er. Et menneske som kan skrive for aviser. Og kan sitte på politistasjoner. Altså et virkelig ordentlig menneske. For kun i Rio går man ikke med slips. Rett etter denne vekkelsesopplevelsen som Edi beskrev, skrev jeg for den norske avisen, her til med på coverbildet, Ny Tid, om denne hendelsen. Og jeg tjente 5.000 kroner for dette. Og her beskriver jeg da at vi altså satt i denne turistpolitistasjonen hele natten. Og heldigvis Bela, som utenfor, og litt større nå, sov virkelig hele natten heldigvis. Altså rett fra øyeblikket hvor de tok frem kniven, til politiet tok frem pistolen for å fange disse mennene. Og videre hele natten på politistasjonen og her på fanget mitt. Så da var jeg virkelig heldig, ja, fordi han virkelig ikke ble traumatisert da. Men det jeg skrev var blant annet at politiet fortalte oss at ok, det her som har skjedd for dere, det har skjedd for mange i år og for langt mindre i fjor. Altså at bevæpnede ran hadde fordoblet seg, og de var selv klar over at det hang sammen med mega-eventene, OL og VM, at de krevde så mange penger at sosialprogrammer ble sløyfet, og faveler ble ryddet av veien. Altså, og det førte da til en økning av fattigdom, hvilket igjen førte til en økning av kriminaliteten. Og jeg estimerer at det faktisk var tilfellet i det her tilfellet. At altså de to ranere, som forresten heter Gomez og Santos, at de på grunn av OL, at de da tjente i anførselstegn 4.000 ulykkespoeng. Fordi for eksempel hus ble fjernet, eller sosialprogrammer som gjør noe mot fattigdom, ikke lenger var aktive. Og også VM. Altså det var midt mellom VM og OL. Altså forberedelsene pågikk fremdeles, at det også medførte at disse mennene
tjente 4000 ulykkespoeng. For det som skjedde var at vi jo hadde fått kameraet vårt tilbake, og på det kameraet så var det faktisk blod. Så først når jeg så det, så ble jeg helt hysterisk og begynte å skrike og hyle til politiet om at de måtte fjerne blodet. Julian prøvde å hysje meg litt ned, for jeg var ganske utagerende, må jeg si. Men så fikk vi litt alkohol til å ta det bort, og vi fikk til og med litt kake, som dere ser her. Og så tok jeg først disse 2 bildene som dere så av Julian, og etterpå så tok han dette her av meg, og som dere ser, Bela bare sover fra vogna si til den ene til den andre. Og jeg føler at jeg ser litt ut som et spøkelse her. Det er akkurat som om mitt gamle jeg har forsvunnet, men mitt nye jeg har ikke kommet helt inn i meg ennå, men jeg er forandret. Og hvis man går litt mer i close-up her, så minner dette her meg veldig om bilder som ble tatt av meg da jeg, hva skal man si, man sier kanskje ikke føde, men Bela ble tatt med keisersnitt. Og da hadde jeg også sånt uttrykk i ansiktet som om jeg hadde vært i krig. Så rystet var vi, vekket var vi, men til hva, det visste vi ikke ennå. Tilbake i Kristiansand, på UiA. I fjor skrev jeg en prosjektbeskrivelse, fordi her på UiA ble det utlyst flere PhD-stipendiater. Og jeg skrev en prosjektbeskrivelse med denne hendelsen helt sentralt i denne prosjektbeskrivelsen, var dette overfall. Fordi jeg skulle, som jeg påstod i tesen min, eller i forskningsspørsmålet mitt, skulle jeg undersøke hvorvidt lecture performances kan kritisere globalisert kapitalisme og antyde et alternativ. Og det vil jeg da gjøre ved å nettopp tematisere det her spørsmålet om fordeling av goder i globalisert kapitalisme. Hvordan henger vår livsstil sammen med livsstilen til disse 2 mennene, som da skal være et uttrykk, et eksempel på fordeling av goder, fordi jeg også tolker angrepet som ikke bare et angrep på oss, men som et angrep på en hierarki, hvor disse 2 mennene altså er i bunnen, mens vi er i midten. Det her, at jeg ble fastansatt på UiA, var en stor glede for hele familien og for meg. Og jeg nøler ikke med å gi det at jeg nå jobber som stipendiat innenfor kunst og kultur, det vil jeg gi oss 5000 lykkespoeng for. Men ikke bare immaterielle gleder. Det var også plutselig mange penger for meg som kunstner for første gang, egentlig, at jeg virkelig tjente regelmessig. Jeg tjente frem til nå. Det er en sum vi hele tiden snubler over, den er så stor. Jeg sier hvert enkelt siffer, da jeg klarer rett og slett ikke å si hele tallet. 326,625 norske kroner har jeg tjent bare frem til nå. Og fra det her går det også lovfestet innskudd til Statens pensjonskasse. Altså, også det er helt nytt for meg. Så det her tjente jeg på den forbrytelsen. Det her kan jeg takke disse 2 mennene for, at jeg fikk en godt betalt jobb innenfor kunst og kultur. Men lykken fortsatte bare. Det gikk bedre og bedre. Bare noen måneder siden ble jeg plutselig spurt, hallo, har du lyst til å være coverboy for vårt magasin ved navn Danger, eller ved navn EE, Emerging Experimental Art, og det aktuelle nummeret da om Dangerous Art. Altså jeg var tydeligvis plutselig hot som en kunstner som drev med Dangerous Art, også på grunn av den hendelsen som jo helt tydelig er dangerous. Jeg kom på coveret, men jeg skrev også et essay igjen. Jeg fikk ikke penger for det her. Nei. Men jeg fikk sosial kapital. Jeg fikk 100 likes!
I dette essayet, som jeg da publiserte i Dangerous Art, da brukte jeg den franske avkolonialiseringsteoretikeren Frantz Fanon, som skrev i en situasjon hvor Algerie ville løsrive seg fra Frankrike. Og det han skriver om misunnelsen. Han jobbet samtidig på en psykiatrisk avdeling hvor det var mange kolonialiserte som var sykelig misunnelige. Men han nektet å anse det som en sykdom og sa dette er et revolusjonært potensial. Dere må bare bruke denne misunnelsen, som jo først og fremst var en misunnelse på koloniherrenes situasjon. Dere må bruke det som revolusjonær kraft. Han sier sånne setninger som den kolonialiserte er misunnelig på koloniherrens hus. Han vil sitte ved koloniherrens bord, sove i hans seng med hans kone om mulig. Så virkelig sånn, den misunnelsen, og som en positiv kraft. Hvorfor brukte jeg plutselig det? Ja, fordi jeg mener at den situasjonen i kolonialismen kan du oversette til den situasjonen i den globaliserte kapitalismen, og da er Rio de Janeiro et veldig godt eksempel, fordi rik og fattig støter på hverandre. Og da kan man spesielt snakke om juleaften. Det er jo ikke kjærlighetens høytid, det er jo i virkeligheten kapitalens høytid. Med andre ord, tiden hvor de underprivilegerte føler sin manglende kapital desto sterkere. Og ja, det mener jeg kan man virkelig oversette her. En tese, og det var også noe jeg skrev her, en tese i prosjektet er jo at vi er mer ansvarlige på overfallet på oss. What the fuck? Hva betyr det? Altså, det høres jo veldig rart ut. Det er mange måter man kan illustrere det her på, men en måte er selvfølgelig arbeidskraft, billig, underbetalt arbeidskraft. Hvis man antar, vi har helt sikkert profitert masse på underbetalt arbeidskraft i Rio, hvis man bare antar at foreldrene til disse to mennene var bussjåfører eller rengøringsdamer på hotellene vi bodde, og bussjåfører på bussene vi tok, så kan man uten problemer snakke om at vi bare i det her lille tilfellet da tjente 500 kroner på underbetalt arbejde. I kveld skal vi prøve å anmelde oss selv, og det som vi har sagt er at vi skal anmelde oss selv for strukturell vold. Men hva betyr det egentlig? Det skal vi prøve å finne ut av nå. Altså, som privilegerte så profiterer vi fra og opprettholder voldsstrukturer som skader personer. Det gjør at deres grunnleggende behov ikke oppfylles. De to mennene fra favelaen i Rio er slike personer, og strukturene er et slag i trynet på dem. Det Edi her prøver å illustrere er altså det første slaget. Siden det her er et sånt slags lykkespill eller ulykkespill, så begynner dere å skjønne at dette her er et regnskap, så vi skal se hvem som blir de endelige seiersherrerne eller seierstaperne eller damene. Sånn kan man se på det, men det er også en alvorlig tematikk. Altså det første slaget handler om de sosiale strukturene som gjør at disse mennesker ikke kan tilfredsstille sine grunnleggende behov. Og da er det helt allment, ikke noen personlig relasjon, men den viser seg jo at den kan personifiseres, den relasjonen. Når vi da går på blaue og Poppy, da må vi spørre oss, hva har de egentlig tjent på OL og VM? Har de tjent noe? Har vi tjent noe? Vi er ikke spesielt sportsinteresserte, hverken Edi eller jeg. Allikevel, altså VM 2016 var det, da vant Tyskland med sånn megatall over Brasil, og ble til og med hva? I fotball. Og ble til og med verdensmester. Og jeg som tysker ble likevel litt glad. Og gir oss derfor 5 lykkespoeng.
For jeg som, hva skal man si, kjæreste var jo en eksemplarisk kjæreste og ble glad fordi kjæresten min ble glad da. Ja. Men Edi ble også selv glad på grunn av OL. OL feiret vi, for å si det sånn, i Bø, der Edi kommer fra. Og foreldrene til Edi ganske glad i sport, så vi tilbrakte det på sofaen, og det var veldig hyggelig. 5 lykkespoeng også for det. Så hvis man da prøver å se, liksom, skal finne ut hvem som vinner det første slaget her, Vi er ikke ferdig nei, men nå. vi kan jo se hvordan det ligger an så langt, for da har man jo, det er jo om å gjøre å få flest lykkespoeng og ikke ulykkespoeng her. Så da vil jeg si at foreløpig så ser det ganske dårlig ut for disse gutta fra slummen. Men ok, la oss se på pengene da, de kan jo hende at de tar oss igjen der. Ja, fordi her må vi selvfølgelig skrive minus, fordi det Gomez Santos, de tapte 500 kroner på at vi vant 500 kroner på underbetalt arbeid. Så i alt blir det her altså 8000 ulykkespoeng for Gomez og Santos, og minus 500 kroner. Mens det for oss blir 10 lykkespoeng! Ikke de helt store lykkespoeng, men ja, man tar jo det man får av lykke da. Skal ikke være gjerrig på lykken. Og 500 kroner. Så altså, hvis man ser det her, så det første slaget, det vunnet av oss, kjære. Ja. 1-0, men det jo ikke gjort ennå. Det fortsatt 2 slag til å finne ut av. Og hva kan vi si om det andre slaget? Ja. Julen 2015 slo de 2 mennene fra favelaen oss, de overfalt oss, og dette tolker vi som en boomerang-effekt. Den strukturelle volden vi privilegerte utøver mot underprivilegerte, blant annet Santos og Gomez, førte til at de utøvde vold mot oss. De slo med andre ord tilbake. Ja, og det gjorde vondt da, og det gjorde vondt nå. Ok, så la oss se. Dette her da andre slag. Og her har jeg da stormannsgalt ikke engang skrevet at dette Blaue Poppy, for man blir litt navlebeskuende her. Så det her Blaue Poppy, men altså, hvordan står det til med Gomez og Santos? Vi vet jo navnene fordi de blir fanget av politiet. Ok, så hvis man går til frykten for å miste eget liv, det noen grunn til å tro at de fryktet det mindre enn oss? Egentlig ikke, fordi politiet i Rio utrolig beryktet, og spesielt for å meise ned folk fra favelaen. De skyter og dreper folk der hele tiden. Så vi vil si at der står vi kanskje helt likt. Vi gir også dem 2000 ulykkespoeng for frykten for å miste eget liv. Så da foreløpig så står vi helt likt vi på det andre slaget. Så dette blir veldig spennende. Ok, hvis man ser på hva med frykten for å miste den andre, det heller ingen grunn til å tro at de fryktet det mindre. Så igjen, 1500 ulykkespoeng for Santos og Gomez. Så helt likt. Ok, jeg holder pusten. Dette her vet jeg ikke hvordan går for oss, Julian. Ok, men hva med frykten for å miste barnet? Vi antar, eller i hvert fall i denne situasjonen, denne kvelden, så var det bare vi som var der med et barn. Derfor så gir vi dem 0 ulykkespoeng for deg. Og siden greia her å få minst ulykke, så går de faktisk rett opp i fleisen på oss, og de leder. Nå leder de. Det går dårligere for oss enn dem akkurat nå. Hva med ødelagt jul da? Kan vi komme oss opp igjen der? Ødelagt jul? Jo, de fikk jo også en ødelagt jul. Det ikke gøy å være på politistasjonen på julaften for noen. Men de hadde kanskje heller ikke så store forventninger. Derfor så gir jeg dem 50 ulykkespoeng for det. Og da altså kan man se at de vinner. Hvis vi tar disse summene her sammen, altså alle ulykkespoengene, så får Blaue Poppy 6590 ulykkespoeng for den kvelden, mens Santos og Gomez bare får 3550 ulykkespoeng, altså bare. Men de vinner ganske så overlegen. Så nå står vi altså ett slag mot ett slag. Så det siste slaget her blir jo veldig spennende å finne ut av.
Ok, så overfallet har gitt oss fine arbeidsoppdrag, sånn som performancen i kveld. Den har gitt oss økonomisk og sosial kapital, likes, mens guttene fra slummen sannsynligvis sitter i fengsel. Ingen heltehistorie, altså. Vi slo med andre ord igjen tilbake. Og det de illustrerte her, det tredje slaget. Og på en måte det avgjørende slaget da, for nå vi 1-1. Så hvem vinner det tredje slaget? Ja, her må jeg skrive arbeid. Alt det har jeg fortalt. Hvor bra det gikk for meg, og hva jeg tjente. Jeg tjente i alt en sum jeg igjen må skrive fra en lapp her. Jeg tjente 3, 5, 1, 6, 7, 5 kroner på overfallet. Og vi oppnådde 5000 lykkespoeng og fikk 100 likes. Men Det ser lovende ut, men ja, hvordan ser det ut med Santos og Gomez? Her har vi blaue Poppy, og her har vi Santos Gomez. Hvordan ser det ut med dem? Fikk de arbeid i kjølvannet til overfallet? De satt i fengsel, der arbeider man, men man tjener nok ikke så mange penger. De kunne ikke gjøre sin vanlige jobb og overfalle turister. Og da mener vi at de kanskje mistet 120 000 kroner. Ja, som Ok, så da kunne ser tjent det med ut... overfall. Ja, vi går litt opp i ledelsen her, men det ikke avgjort ennå. La oss se hvordan det går videre. Lykkespoeng. Jeg kan ikke si at et fengselsopphold innebærer lykke. 5000 ulykkespoeng. Oi. Nå ser det dårlig ut for guttene fra favelaen. Jeg tror nesten ikke det mulig for dem å ta oss igjen nå. La oss se på det siste da. Sosial kapital. Var det mulig å tjene sosial kapital på denne historien, sånn som vi tjente masse sosial kapital? Hver enkelt av dere uttrykk for den sosiale kapitalen jeg tjente med overfallet. Men denne historien, ingen heltehistorie. Kommer du til favelaen og forteller at du prøvde å rane 2 turister, 2 gringoer, og endte i fengsel uten en mynt? 100 dislikes. Oi. 100 dislikes. Jeg tror det sier seg selv, men la oss nå summere opp for guttene for å være helt sikker på at vi, som jeg tror, uten å være noen mattegeni her, så tror jeg at vi har vunnet det her. Men ok, vi feirer ikke før vi er helt sikre her. Ok, ja, det første punktet har vi vunnet. Det andre punktet også. Og... 100 dislikes, dermed det avgjort. Vi vant 2 slag. 2 slag mot 1. Det seier for Blaue og Poppy. Og kjæresten min, vi har jobbet hardt. Vi har blitt litt traumatiserte, men vi har kommet oss videre. Og vi vil feire dette. Vi vil feire. Ja, for å ta det på et alvorlig plan, så det jo også en lykke. Må man virkelig alltid skamme seg. Jeg glad for at jeg kan gjøre denne performancen. Den jo også på en måte kapitalismekritisk. Vi har fortjent, vi har også virkelig... Vi har jobbet hardt, altså. Dette kunne vi ikke ha gjort uten dere! Nei! Vi føler at dere også fortjener å feire. Fordi det vi har klart, det det nok veldig mange av dere som også har klart. Bare ta en sånn før. Og vet du hva? Dere ser så nydelige ut. Altså, jeg vet ikke om det vær eller Kristiansand eller bare seieren som gjør at alle bare på en måte... Så bare ta. Ja. Hvem vil ha champagne? Ok, jeg fyller på. Her det bare... Egentlig bare kom opp og ta, fordi... Snart 17. mai. Ja, det ikke noe vits å vente på. Altså, er man tørst, så det bare å forsyne seg. Dette det men det ikke så... Det ganske mye her, altså... Det lønner seg å bo i Norge, kan man kanskje si. Og skal vi se, vi spretter flere. Kan vi få lov til å dele ut? Oi, dette må fylles mer.
Skal vi Så det er se. bare kom opp. Det er bare å komme opp, ikke være beskjedne. Vi kan være beskjedne etterpå. Vi kan skamme oss senere. Vi drikker først og skammer oss senere. Nå vil vi bare Ja, nå må vi ha det nyte. litt fint. Også dere har gjort en innsats her. Ja. Her er det bare å forsyne seg. Det kommer mere. Ta med til partneren. Få dere en ny partner. Hva som helst. Nå er det unntakstilstand. Herlig, vi kunne ikke valgt noen bedre å feire med enn dere. Skulle vi valgt Ikke noe selv, så bedre hadde vi sted. valgt hver enkelt av dere. For dere ser bare så nydelig ut. Og jeg føler meg egentlig ganske topp selv, hvis jeg kan få lov til å si det. Så jeg synes at livet er stråler. Fastansatt. Jeg kan- Champagne på Altså, jobben. dere vet ikke hvor mange mareritnetter vi hadde før jeg ble fastansatt, for eksempel. Altså, Ikke sant? Så det er jo også på en måte, det var litt synd på oss, men ok, det er ikke det som er fokuset nå. nå er fokuset at jeg tjente dette tallet. Som vi ikke klarer å Som vi ikke klarer å uttale. For oss er det, ja, ikke sant? At vi får anerkjennelse, kjærlighet fra blonde damer. Tusen takk. Med perlekjeder. Ikke sant? Med falske perler da, men ok. Det er ikke så viktig med litt alkohol i snurten, så ser de veldig ekte ut. Og denne nesten. Ok, er det noen som vil ha mer? For hvis ikke så gjør jeg sånn. Kan jeg fylle opp for noen andre også? Dette går på Nina Børresen, Sørlandets jeg kunstmuseums vet at du regning. elsker champagne. Her er det, vet du hva? Du skal skrive om dette arrangementet. Jeg gir deg 2, jeg. Sånn. Hvem andre er det som skal skrive om arrangementet, som trenger litt påfyll her? Cornelius, vil du? Nei, ok. Er det noen andre som trenger litt ekstra? Ja? Og vi skåler på Sørlandets Yes, vil du kunstmuseum, være med? som faktisk betaler denne Kunstnerkollega. musserende vinen. Kan jeg ikke gi deg litt Skål mer for av- Sørlandets kunstmuseum! Vi lever i et Skål, land skål! der kunstmuseer betaler Og vin. Vår fantastiske barnehjelp. Et Kristin, land der må også kunstmuseer få en til. betaler Du musserende har hjulpet vin oss med så norske mye, flagg også med på. performancen. Du må få en til. Du må skåle for alle som har hjulpet oss med å passe barna også. Helt fantastisk. Sånn. Kristiansand er faktisk et så utrolig sted. Jeg har aldri... For først må jeg si at når Julian fikk denne fastansettelsen her, og det kom fram at det var boplikt, da ble det sånn ulykkespoeng i ansiktet mitt. Jeg må innrømme det, men ok. Det snudde faktisk fort. Fordi den der sørlandsgenerøsiteten og alle er med på en måte, den stemmer faktisk. Sånn at nå er jeg veldig glad for at vi blir tvunget til å komme hit. For jeg hadde ikke kommet av fri vilje, men nå blir jeg av fri vilje. Så det kan vi også feire for at vi har kommet oss hit på grunn av overfallet. La oss nå verdig fyllbyrde selvanmeldelsen. Vi anmelder hermed et forhold. Vi, Poppy og Blaue, har utøvd strukturell vold i globalisert kapitalisme og vunnet likes, lykkespoeng, penger. Dette førte til at underprivilegerte, muligens Santos og Gomez, har mistet sosial kapital likes, har mistet penger, har mistet lykkespoenger, og det eneste de har tjent ulykkespoeng. Denne forbrytelsen bør straffes adekvat. Selvanmeldelsen, det var den. Vi, altså de tilsynelatende ofrene, har erklært oss selv til gjerningspersoner. Vi har anmeldt oss selv, og vi skal nå bli til privatdetektiver, som skal reise ut i verden, skal reise til Rio
for å finne frem til bevis og indiser for vår egen kollektivskyld. Vi kommer til å dra med brannbilen vår ned til ferjehavna, og der står vi hele natta for i morgen tidlig å dra videre til Danmark. Kristiansand er overalt nå. Danmark mot Tyskland, og så tar vi fly på et eller annet punkt til Rio. Det vi vil da er å prøve å møte de to gjerningspersonene Santos og Gomez, med alle mulige forbehold om sikkerhet garantert, selvfølgelig. Og det vi vil da er å utforske deres situasjon direkte og konkret. De estimerte lykkespoeng, ulykkespoeng, likes, dislikes og norske kroner omregnet til real skal etterprøves i realiteten i Rio de Janeiro. Hvis regnestykket kan verifiseres, kan det danne grunnlaget for en rettssaksperformance som vi skal iscenesette mot oss selv i dette tenkte rommet her. Hvis ikke det utopiske skjer, som vi naturligvis håper skal skje, nemlig at den norske lovgivningen tar inn dette lovverket, slik at vi da kan anmelde oss selv ved en vanlig domstol i dette tenkte rommet her. Så følg med på denne omvendte kriminalhistorien i de neste par årene. Ok, nå sier vi drikk opp, og så vil vi ha dere med ut. Det juridiske rommet, som dere sikkert husker fra museet, der lovverket mot strukturell vold gjelder. Det gjelder ikke der dere står, men her inne i Brannbilgalleriet. Der skal det nå også gjelde. Den juridiske sonen utvides til Brannbilgalleriets anmeldelseskontor. La oss derfor verdig bestemme. Lovverket mot strukturell vold skal fra nå av også gjelde i dette Brannbilgalleri-anmeldelseskontoret. Vi starter reisen nå. Og vi kjører veldig sakte, så det er mulig å følge etter nede til fergehavna. Sammen på kunstens autobahn mot en ny rettsorden. Og hvor enn dette galleriet, Brannbilgalleri-anmeldelseskontoret, stopper, så gjelder dette nye lovverket. Derfor vil jeg si etableringen av lovverket mot strukturell vold i dette Brannbilgalleri-anmeldelseskontoret, det var den. Og der nede ved fergehavna, der kan vi også estimere deres strukturelle voldsutøvelse nok så presist. Kom inn i Brannbilgalleriets anmeldelseskontor og anmeld dere selv. Hvis dere våkner opp midt på natta og tenker jeg fulgte ikke etter, men nå vil jeg likevel anmelde meg selv. Dere har frem til klokken 7 i morgen tidlig, da går vår ferge. Til klokken 8:30. Men vi må ikke gå til Østberg, darling. Man kan ikke dra på båten til 30. Så, nå kjører vi. Vi kjører. Man trenger ikke å klappe. Tusen takk allikevel. Men man trenger bare å anmelde seg selv. Dette er ikke teater. Dette er den røde, blodige virkeligheten. Anmeld dere selv. Og bli med til den nye rettsordenen. Men tusen hjertelig. Vi skal sende reisebrev. Vi sender også oppdateringer underveis. Så følg med, følg med. Dette er ikke slutten, dette er begynnelsen. Hvis vi finner nøkkelen. Har du nøkkelen? Da kan dere mellomtiden vise frem den for denne anklaget. Dette er altså protokollet. Sammen på kunstens autobahn mot en ny rettsorden. Og jeg håper at dere ikke er redde for å finne. Vi begynte et annet sted. Vi begynte med de to ranere. Man kan begynne overalt. Dere kan begynne med den champagnen dere fikk i kveld. Dere kan begynne med jobben deres. Dere kan begynne med bilen deres. Overalt kan man begynne, og så skal vi nok få regnestykket på plass. Men først la den høflige herren kjøre på kunstens autobahn mot en ny rettsorden. Vi er heldige. Dramaet har nå funnet en lykkelig
konge, en seiersherre i strukturell voldsutøvelse. Skal du vinke? Skal du si ha det? Skal du si ses etter sommeren? Da kommer vi hjem fra Brasil. Edi, kom nå! Etter selvanmeldelsen kjørte vi ned til Fergehavna. Kongen, seiersherren i strukturell voldsutøvelse på kunstens autobahn, på grensen til en ny rettsorden. Vi åpner sakte, men sikkert anmeldelseskontoret. Det personlige møtet med verdenspolitikken. Loven mot strukturell vold gjelder overalt der anmeldelseskontoret vårt stopper. Alle har mulighet til å anmelde seg selv. En liten, men modig gruppe har møtt opp ved havna. Alt noteres i den røde protokollboka. Først ute er en dronning, en seiersdame i strukturell voldsutøvelse. Detaljene i det estimerte lovbruddet er foreløpig konfidensielle. Men det finnes også et krav om transparens. Saken må undersøkes nærmere. Uskyldig til det motsatte er bevist. Kongen i strukturell voldsutøvelse slapper av, morer seg, gjør seg klar for reisen. Abdiserer? Skal han også anmelde seg selv? Sammen med oss var det 15 personer som anmeldte seg selv den kvelden.